I begynnelsen lå jorda øde og tom. Jorder, skog, fjell, daler, vann. Vi krysset dem til fots, vi rodde, vi seilte. Var vi heldige hadde vi kanskje en gammel okse, en hest, en kjerre. Så bygde menneskene jernbanen. For omtrent 160 år siden åpnet hovedbanen mellom Oslo og Eidsvoll. Siden den gang har en kort bane blitt i mange lange spor over nesten hele landet. Med jernbanen måtte vi lære oss å se oss for. Tidligere kunne vi rusle ubekymret rundt i åkeren. Men nå risikerte vi å bli pløyd ned av flere hundre tonn metall. Jernhesten var født. Den dag i dag stopper, ser og lytter vi. Og når du skal krysse, er det bare trygt og lovlig på bro, planovergang eller tunnel. Men jernbanen delte ikke. Først og fremst samlet den. Der det tidligere var en liten husklynge, kanskje en ensom gård, vokste fram byer og tettsted. For med jernbanen kunne vi for første gang reise fort. Før kunne det ta mange dager å reise mellom Kristiania og Trondheim. Men med toget bare 36 timer. Vi kunne besøke slektninger og venner, men også varer, post og aviser kunne fraktes raskt og effektivt. Og der det var stasjoner og holdeplasser, poppet det opp nye arbeidsplasser. For nå var det en fordel å bo i nærheten av jernbanen. Og toga, de gikk bare fortere og fortere. Først på damp, så på diesel, og etter hvert på elektrisitet. Og jo fortere de går, jo vanskeligere er det å vite at de kommer. Du kan stå der, kjenne litt på sola, tenke litt for deg selv, og så, helt uten forvarsel, suser det forbi. Og det er derfor vi holder oss godt bak den gule linja her. I gamle dager bråkte toget fælt, mens nå lager det nesten ikke lyd. Og på vinteren, når snøen har lagt seg, hører du det nesten ikke. Det er helt trygt å krysse jernbanen så lenge du følger lover og regler. Og hvis bilen du sitter i vil bli fanget mellom bommene, husk at de kan kjøres ned. Men hvis det for eksempel er kø, og det ikke er mulig å kjøre ned bommen, så er det bare én ting å gjøre. Løp! Det gikk jo bra. Men pass på, hvis du går med musikk på øra og nesa ned i mobiltelefonen og møter et tog, da er det toget som vinner. Hver gang. Og en ting til om mobiltelefoner. Ikke film hverandre i nærheten av sporet. Toget kommer vanvittig fort, og i tillegg er det ikke bare toget som er farlig. Det skiltet der viser at det er sinnssykt høy spenning oppi de ledningene der. I de der hullene i veggen hjemme, der er det 230 volt. Det er nok til å gi deg en skikkelig karamell. Der, 15 000 volt. Det er det ikke mange som overlever. Med andre ord, ligg unna. Ikke gå inn på jernbanens område, og for all del ikke finn på å klatre på tog eller i høyspentmaster. Toget kan bruke veldig lang tid på å stoppe. Så en lokfører ser noe langt nede i sporet, og begynner å bremse, kan toget fortsatt bruke mer enn en kilometer på å stoppe helt opp. Det tar lengre tid å stoppe tog enn å spise en matkasse. Har ikke stoppet. Fortsatt ikke. Har ikke stoppet. Tygg litt på den, da. Takk for at du så på. Husk at det er helt trygt å reise med toget eller ferdes langs jernbanen, så lenge du er på den sikre siden og følger reglene.